Ja, hei dere, her nå det fredag, og jeg skal en tur ut på gården og hilse på endene mine, ja, og hønene. Ja, det er litt sånn dyredag i dag, ja. Ja, jeg tenkte jeg skulle ta dere med ned til høner og haner og ender og alt mulig. Ja, og der kan vi få hilse på selveste Donald Duck. I dag så har vi vært og hilst litt på høner og haner og ender faktisk. Ja, de har fått litt mat her i dag. Ja, som dere kan se på her. Det er ikke stolen min. Det er jo mistet. Ja, jeg får nesten få den igjen. Å, himmel og hav. Julenissen er jo ekspert på å dele ut gaver. Ja, og ikke bare gaver, men også brødsmuler. Jeg har Donald Duck her også, skjønner du. Jeg er jo den eneste hannefar i flokken, vet du, så vi må være venner med hønene. Ja, så tilbake til deg da. Ja, du er kjempefin, og så er det blå øyne og rosa nebb. Og så andektig som du ser ut, hva? Jeg har en hel bøtte med egg. Ja, den skal du få se på. Ja, og her er altså siste fangst etter 2 dager med ruging av egg. Og da ser det altså eggene sånn ut, ja. Og brune egg kommer fra brune høner, dere. Ja, og så har jeg altså lært at hvite høner legger hvite egg. Og de ser altså sånn ut før de er vasket. Og så da må de altså gjennom en riktig vaskeprosess da. Og da putter du dem altså ikke inn i vaskemaskinen, og ikke i oppvaskmaskinen, men i vasken, ja. En god gammel håndvask. Det vil være fælt bråk bak her da. Ja, og en sånn and, den har altså noen føtter, som jeg vil gjerne vise dere. Så den har altså Donald-føtter. Som dere ser her, så har den Donald-føtter. Ja. Og helt der oppe ser du skarpe klør. Ja. Og de klørne de får en skikkelig tak med. Og får god fart når han skal da løpe i gang motoren. Skal vi si ha det da? Ja, takk for meg. Og lykke til på ferden. Og jeg skal ut og grave drenering. Og det er mye jobb å gjøre for hånd, så det har jeg tenkt å slippe. Mye blåleir og greier, og det sier slafse, slufse, og det er ikke noe enkel jobb. Så jeg vil bruke traktoren til det. Ja, det er nok annet å gjøre også. Elektriske anlegg som er så gammelt som dette her, det bør nok skiftes ut. Ja, det har sett sine beste dager. Ja, og du kan jo se opp i taket her, hvordan det ser ut også. Det er klart at dette her, vi kan ikke fortsette å bygge videre på dette her, det er jo for gammelt. Det har sett sine beste dager som sagt, og det kan være en brannfelle, så det er om å skifte ut slike ting så fort som mulig. Det er stille og rolig på gården akkurat for øyeblikket. Nå ser jeg også solen titte litt frem mellom busker og trær her og gjennom skylaget. Ja, jeg kom til å tenke på en vits som jeg hørte av mine tippoldeforeldre. Ja, det var altså en elg og et ekorn som satt på en utedo. Og imellom der så var det et hull til som var plass til altså nummer 3. Men altså, det var bare disse 2 som satt der da. Og de satt på hvert sitt hull da, og så gjør seg ferdig, og til slutt så spør altså elgen, røyter du, sier elgen til ekornet. Gjør vel ikke, sier ekornet til elgen. Da tok elgen ekornet og tørket seg i baken. Og derfor er det brunt. Ja, endelig er kornet i hus, dere. Det er betryggende å vite. Litt lite vann har det jo vært i år, men tross alt, de har kommet og de har spirt opp, og det som har kommet, det har vi klart å få i hus uten at det har blitt ødelagt. Ja, så nå er det bare høstpløyingen som står for tur, og det er jo da like om hjørnet. Ja, det var alt jeg hadde å by på i dag. Ha en fortreffelig, flott uke som kommer, og ta vare på hverandre. Husk å glede noen, det er viktig. Ja, hei hei!